Har du klippet det du også? Ja! Sett dere, alle bransjer, hora, sett dere ned på kne. Du er, det er kjempebra, du har akkurat... Make me up, motherfucking superbjørn! Derfor kommer inn, lager stemning, og han rapper. Faen, altså! Det er mulig å bli sinnet på han. Better to make an entrance, so back on up. Cause you know I'm about to rap shit up. Give me a microphone first, so I can bust like a bubble. Er det mulig å ha så tjukt hår som det her? Er det klippet med? Ja, ja! Martin Sleipnes, I og du satt I går ja. Og planla EM-sendingen I går ja. Og da sa jeg, I morgen så må vi ta sendingen tidligst kvart over tid, helst halv elve, sa jeg. Så at hvis du glemte det I går, så det helt I orden, men du glemte det I går. Og det går så... Det går så bra! Det går så bra! Men husker du noe når de sier det til deg? Martin, seriøst, jeg kødder ikke noe. Nå går jeg fra kødd til alvor. Nå det alvor. Det artig, den energien her. Siste episode for sesongen. Dette blir lang sending. Velkommen til fotball. Velkommen, Morten. Og velkommen... Ben. Tusen takk, Martin. Det var deilig å få snakke. Det har vært mye frem og tilbake. Mye forskjellige samtaleemner og temaer som blir tatt opp. I forkant nå. Ja, både Hauge, Viggo Kristiansen har tinnom. Nei, fysj. Det ikke sånn fysj. Men jeg tar ikke på det, Miltank. Det der en betent greie. Dit skal jeg ikke. Jeg snakket om kommentarfeltet. Det Jens Petter Hauge sitt kommentarfelt. Nei, ja, det også. Det begynte med det. Og så var Viggo Kristiansen på. Og så begynte jeg, den likte så begynte jeg å se. Ja, den var fin. Den var nice. Forbanna idioter. Ja, Men så var Viggo Kristiansen, så var det sånn barnehagejournalistikk. Ja. Har vi ikke noe bedre å skrive om? Nei. Altså, har vi ikke noe bedre å skrive om? Altså, hva slags nyheter du ute etter da? Altså, hvem som den største folk? Saken har vært true crime, det har vært oppfølgingssaker, Jan Helge Andersen har blitt sluttet først. Er han skyldig eller ikke? Faren kommer og henter han. Er det mulig å skrive om dette? Ja, her det Viggo minutt for minutt. Ha, ha, ha. Ja, det det! Jeg visste jeg skulle ha et følgebil jeg, med han der faren. Følgebil! Ned til Kristiansand, ned til Agder! Ok, vi har... Følgebil! Følgebil, minutt på minutt! Sending, Martin! Og vi fire og flamme! Men apropos den... Det satt seg. Nå må han fortsette. Ja. Og jeg husker ikke... Han skal fortsette hele tiden. Ja, du snakker... Det du som prater I munnen. Nei. Hvem prater mest I munnen til hverandre? Helt seriøst, hvem som prater mest? Nå må du være ærlig. Hva har du sett meg for? Nå kommer jeg med min vurdering. Ja, vær ærlig. 60-40. Takk skal du ha. Legg vi den fullstendig død. Er det sant? Ja, det ikke kødd engang. Jeg vet hva, jeg synes det sårt. 60-40, men du fremdeles 40. Ja, og 40 men det mindre. Men de 40 virker som 60. Vet du hva, når jeg tenker om, for det kanskje 70-30. Kødder du det? Nei, det ikke så for meg. Start showet! Jebba-dabba-du! Det første vi skal gjennom i dag... Var det blink? Det var en syvbar! Det var trippel syv. Satt den ned, Bernt. Er du god på det? Jeg ganske god. Fett, det bra. Vi skal til dagens første innslag som vi skal vite. Allerede? Det en så pakka... Det en pakka sending, og dere... Vi kom for batteri. Har du ladet på den? Ja, og dere kommer til å trenere den her ut, som dere alltid gjør, og det fint. For vi skal tilbake til det også. Men først skal vi til Elitarduri. Jeg klarer ikke om jeg vet ikke om jeg klarer å gjennomføre sendingen etter at du sa at jeg snakket 70-30. Er litt av luring. Tenk kort. Ja. Se på kortet. Jeg følte jeg veldig at jeg ikke velger sjø. Ja, men nå skal jeg gjøre noe annet. Ja. Det kalt The Breather. Så du må puste på kortet. Må jeg? Ånde. Sånn holder massevis. Ja. Og så... Ja, bare du kan si... Hvis dere sånn her kan velge. Stopp sånn. Stil stopp. Stopp. Sånn. Mm-hmm. Og så skal jeg smøre det utover bordet etterpå. Altså sånn at... Sånn at det her... Sånn, ikke sant? Og så smører jeg da dette her rundt. Og så... Sånn.
Og det du gjorde, det var å puste på hørte. Så nå skal jeg lukte meg frem. Nei. Nei, Martha. Det her er... Altså, det der var ekkelt også. Ja. Ekkelt da? Ja, det var kjempeekkelt. Ei litt av luring! Ei litt av luring! Det der synes jeg helt sjukt triks. Ja, det der er et vanvittig triks. Og hvor du henter det fra, altså. Det, men altså, han sitter jo ny studerer. Han er jo mye, får jo med så mye rart, og alt mulig, fingrene med alt det her. Men det her gikk ikke på akkurat det. Men det å, igjen altså, så må jeg referere til min favorittfilm Prestige, og der overgår det. Ja. Det gjør det. Ja. Men også ser jeg også, det som jeg vil legge merke til først og fremst her, det er skjegget til Morten, som er megastabil. Du kommenterte under videoen. Ja, jeg gjorde det, kommenterte under videoen. Dessutom er så, det er gode linje, godt og tett skjeggvekst når han setter i gang. Og så har han en lille jofa-teppe baki her. Jeg liker Morten best, og han har litt baki nok igjen. Ja, for jeg har jo klippet meg, og jeg har tatt sommerklippen. Begge har gjort det. Ja, ja, og jeg, men det er fordi at jeg... På vinteren så er det kanskje litt lengre hår, for jeg jo, blir jo transparant i huden. Det ser ut som, mer ut som Skeletor i He-Man enn jeg gjør på noe annet. He-Man! Defender of the Earth! Gravd opp noen ganger. Men sommeren spiller på lag med meg. En liten ferieton der jeg anletet. Og litt kortere klipp, litt mer raske, litt mer sharpe, litt mer tighte, litt mer innbydende, litt mer balsam på øget form av damorna for flikkorna. Jeg går fra støgg til all right. Enig. Jeg må hive meg på. Skjøtt det her. Ja. Så toneringen. Ja, ja, og det ser jeg også litt, nå. Litt, du, tilfeldig? Nei, kjøpt i går. Ja. Du har litt igjen før du er der med... Du kan, ikke gå med beige hvis ikke du er litt tone, for da blir du støgg i trynet. Men så ser du også at Bernt, han maser på at han mister litt sånn hår og sånn, men ser at han har... Det er også klore seg fast. Sånn som Henrik Fladseth sier til meg hver gang jeg møter han, han er allerede når jeg møter han, men da sier han, håret ditt, du klorer seg fast. Ja. Du har faen meg hatt samme hårfeste siden du var 31 år gammel, siden første gang vi møttes, aller første gang vi møttes, så bare sånn, og så sa han, og så sa han sagt noen gang, og vi har, det har vi snakket mye om, sånn. At håret ditt klorer seg fast. Han har snakket mye om det, ikke altså, du? Ikke jeg, men... Og det er... Men, ja. Jeg har sagt noe de siste 15 årene at det er siste sesongen med eget hår. Men nå, det er, for å få klore seg fast, det, sånn er jeg så tynt har det vært nesten i alle år. Ja, begynner, det er det jeg sier, du kommer til å ha den sveisen der. Nei, nei, jeg gjør ikke det. Nå, men nå begynner jeg endelig å se at det begynner å falle skikkelig av bakpå her. Og det er på en måte godt å bare kapitulere og gi seg hen til naturen. Ja, men du, klarer, du ordner det jo fint da. Jeg vurderer noen piller som en god kollega med har her. Piller? Ja, for det finnes piller sånn som Donald Trump går på. Donald Trump går på sånne piller, det er sånne gikk, det er kreftpiller faktisk, som gjør at han får... den der fyldige manken som han har. I tillegg til at han henter selvfølgelig. Ja. Neida, så ellers så er det så er alt på stell. Ja. Så, takk så rett, ny t-skjorte, ja. Kjøpte vi Bogstadveien i går. Var og shoppa i går. Brian. Nei, det er ikke sånn, ikke noe mer gratis reklame nå, men det var en foretrukket ting. Sara. Ja, det var ja, det. Okay. Vi skal videre til Unnhuden Markforstanden. Det finnes ikke brun. Du er ute og jogger en maraton hver dag. Jeg er mye brunere enn deg. Du er så... overhuden, kunne du sagt. Ja. Likblad Dracula og Sleipnir. Hadde jeg pusset opp et hus jeg hadde kjøpt, for eksempel, og dratt opp veggen, og du hadde ligget bak plankene, så det hadde ikke vært overrasket. Du ser faen meg som jeg blir gravd opp. Den spalten her kunne ikke startet på bedre måte nå. Fordi det er en ting jeg får spørsmål om regelmessig, og det er, hvordan er det å jobbe med Bernt og Morten? Det er en fryd. Hvordan tror dere det er å jobbe med dere to? Det kan være litt masete, men at the end of the day, så går vi hjem med et smil om munnen, og vi er venner. Hva du tror? Jeg har ikke noe å legge til. For det er ikke, det her kan vi være ganske spisse og konkrete på. Ja. Vi har god stemning. Vi samles. Vi kommer litt tidligere. Vi går gjennom sending.
Jeg setter oss i stolene, og så er alt på stell, og så er det hjem, og så er det debriefet litt, ja. Prate litt med produsentene, Rake Nes, Rake Bass, Martha, Jonas, Kraus, så kommer de sånn, og så kjører Superbjørn. De, og du skal være sånn, du skal være sånn. Vi filmer et forum. Ja. Kan du høre noe fasit prate? Kan du høre noe fasit prate her? Og jeg merker også i feiletid at jeg blir inspirert av Bernt. Ja. Jeg har til og med tatt meg selv i prate hjemme med familien, og gjør sånn her når jeg prater. Og vet du hva? Jeg kan godt lage grønnsaksuppe, jeg. Ja. Jeg gjør sånn som han Bernt gjør noen ganger. Ja, og andre veien, og vice versa. Ja. For han får ingenting. Jeg har ikke gjort én ting som du har gjort. Jeg har ikke speilet deg én gang, Martin. Nei. Det er ingenting å hente av ting som jeg kan dra videre i min, hva skal jeg formidle, i min formidlingskartotek. Så forbannet trist. Under huden bak fasaden, var det der vi var? Hvis jeg skal svare på hvordan jeg synes det er å jobbe med dere, så er det er noe av det sykeste jeg har gjort i hele mitt yrkesliv. Noe av det jævligste jeg har gjort i hele mitt yrkesliv. Det jeg har gjort i løpet av sesongen er at jeg har tatt vare på situasjoner der dere er helt umulig i studio. Og det vi skal se nå er et klipp som aldri ble vist før, som viser akkurat det. Hva er det dere tror at dere lager nå, egentlig? Akkurat nå, de siste kvarteret, der dere har satt og hjertet og pratet. Nå venter jeg bare på deg. Nei! Jeg venter på dere, men en gang jeg sier noe, så avbryter du meg, og så hiver du deg. Ja, men Martin, vi venter på deg. Nei! Jo. Dere har holdt på i 20 minutter nå. Ja. Jeg står det fort. Tiden flyr når det er moro. Det er bare, det ryker rett ut. Det handler litt om hvordan du ser ting på ting. Nei, det handler om hva vi lager, og hva vi har... Heng med etter reklamen. En liten luring! Heng med etter reklamen. Egentlig betyr... En liten luring. Nei. Jo, det er det. Heng med etter reklamen. Vær stille nå. Vær stille. Kristo, hallo? Kom igjen. Hallo? Hei, Morten. Hei, du. Hva? Så har jeg det hver uke. Hver uke. Ja. Hallo? Er det du? Hallo? Er det noen der? Ja. Men det var ikke mye klipp til deg for så mange sendinger som vi har hatt. Jeg synes ikke det. Jeg synes det her har gått helt ok. Det går det er effektivt. Jeg forstår at du sitter og... Nei, det her handler om... Tight! Det her handler jo om at folk lurer på det, sant? Jeg vet det, jeg skjønner det. Folk lurer på hvordan du jobber med de. Til høsten, da blir det pang, pang, pang da. Ja. Vi har fått et klipp fra en som heter Julia Kristina Furuseth. Og Furuseth? Hvem hun er en gjest til? Nei, Furuseth? Asgeir Furuseth. Furuseth. Hva heter det? Hun heter Julia Kristina Furuseth. Julia Kristina, jeg vet jo, det er jo datteren til Torbjørn. Ja. Så hyggelig. Vi skal se et klipp nå. Hun og laget hennes akkurat fullført ganske hard fotballtreningsøkt. Hun tar seg en liten kvil på midtbanen. Hele laget skal samle inn balla. Keeperen gjør det på sin måte. Og hun ligger der? Hun ligger og slapper av. Keeperen har sparket ut ballen. Nei. Stakkars Julia. At der kommer keeperen bort og ber om unnskyldning. Det er jo ekstra vondt å se på når du kjenner henne. Ja, jeg synes det. Jeg synes det, og jeg kjenner jo faren var jo en framifrån tidligere lege for Molde fotballklubb. Og her er det i hvert fall i de tryggeste hendene når pappa Torbjørn kan gå bort og sjekke det her. Men jeg tror ikke det var nok til å få en sånn... Jeg tror det er nok til å få et brudd. Ja. Sånn er det. Vi håper det gikk bra med Julia. Det gikk bra med Julia, hvis ikke så har jeg fått visst om det. Og da skal hun keeperen her. Og, ja. Ja, vi skal til Citroën Klinger. Jeg skal banke jo keeperen her uansett, ja. Ja. Det er Citroën Enkelt og Greit. Husker dere vi kjørte lookalikes i Citroën Enkelt og Greit for kanskje 7-8 programmer siden? Ja, vi gjorde det, og da fikk vi inn kanskje 150 lookalikes etter det. Den første lookaliken vi har fått er fra Jonas Klussmark, som har selv tatt deg bildet. Det er et bilde av Bernt, en slags tynn versjon av Bernt på en flyplass. Dette er Fritjof Jakobsen. Ja, det er det. Nei, det er Fritjof Jakobsen, ja. Ja, det er Fritjof Jakobsen. Men det er jo ganske lik Fritjof, da. Det skal sies. Vokalisten fra Glucifer og politisk kommentator i Dagens Næringsliv. Det er mer han enn Bernt Nikolaj Hulske. Jeg er uenig. Jeg synes det var klinkt. Tenkte å være spille Glucifer og være politisk. Jo, men det er jo han og Seltzer som har rollen der. Det er kult. Det er mange hatter på. Kule hatter å ha på. Rein politisk er vel sett Jakobsen over Seltzer, da. Nok om det. La oss gå til neste. Marius Einarsen har kommet over det her på Instagram. Det er egentlig en ganske trist historie. Det handler om Lewandowski, sin far som har gått bort.
Det er dritig. Ok. Men lookalike'en er i hvert fall av Bernt og meg. Her har vi bildet fra Instagram. Hvis vi zoomer litt inn. Den tar jeg. Den er så jævla fin. For at den er fin. På avstand så bare sånn, hvor er det? Ja. Du får øynene opp, zoomer inn, der er den. Ja. Den siste vi har fått inn er fra Aksel Harstad. Ja, satt. Den har han spottet i en nettavis. Det er Magne Juhl, en av forkjemperne for boykott i Qatar. Og det her er en blanding av alle oss tre. Boykott av Qatar nå plutselig. Det er en blanding av alle oss tre. Ja. Den, vet du hva, den er ikke dum. Nei. Den er, vet du hva, det her er finurlig. Den er fin. Du har grevet til Morten. Du har øynene mine kanskje. Hårfestet mitt, ørene. Det var mye med, ser jeg. Men jeg ser at det er mye meg, så vi er jo ikke like. Nei, men nei. Jeg synes det er mine øyne. Og det ja, kanskje på en måte, det er dine øyne, ja. Det er min... Håret er med meg, er det Morten? Ja. For han her er litt tynn i håret. Jeg tror det er mitt hår. Ja, ørene mine står litt ut. Ja. Skjeggveksten til Morten, ganske fint tett skjeggvekst. Det er kanskje mest dere to, egentlig. Ja, nei, det er mest oss to, men den lille touchen, den lille pedopakka på slutten, den voldtektsøyne. Nei, det er Martin Sleipnes. Det er, ja. Den får du kun. Det der, skal vi se. Hey, læreren min, ja, det er også tremening og så bra, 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 innavlegreiene. Ja. Samme gamle. Ja, jo, men altså, det er ikke artig. Det er innavle. Det her er faktisk er billig og dårlig humor. Ja. Pedogreia og innavle. Nei, innavle. Kom med noe bedre. Hva da? Noe bedre humor enn det. Hva er bedre enn det? Den mest lavtegnende frukten i hele verden. Åh, ser du som en pedo? Jeg ser ikke ut som en pedo. Nei, ikke det, Ville, men du. Jeg ser ikke ut som en pedo. Du kunne vært. Nei. Martin. Jo. Martin. Ok, hvem synes dere hadde den beste lookalike'en? Vi må ta den siste, for det inkluderer begge oss og ekskluderer det. Ja, den var fiffig den siste. Ja. Faren til Lewandowski var også god. Følg. Takk skal du ha, Aksel, for ditt bidrag. Du får bok i posten. Har andre ting du vil sende inn som vi skal reagere på? Kjør på, vi skal videre til Bernts fasit. Bernts fasit! Det er veldig snart EM. Vi kan ikke vente. Det gleder dere til EM. Ja, veldig til EM. Det er fire nasjoner som kan vinne dette her. Vi har Tyskland. Der kan du aldri ta vekk. Der kommer Flick inn. Eller, nei, det er vel Løv som skal holde i mesterskapet. Ravi og ja. Didier Løv. Det er Flick. Vi har Italia. Nei, ja. Vi har Portugal. Portugal har nå et vanvittig lag på gang. Og med Ronaldo og Alves bak der. Og, nei, kan det hete han fra City der? Han er nettopp oppdaget. Ja, si det. Ja, og så har vi selvfølgelig Frankrike. Hvordan skal de klare å la være å vinne dette mesterskapet, spør du? Ja, samme spør i meg. Men de er sin egen beste fiende, eller verste fiende. Så vi du husker har... 2010. Nei, nå er vi på tre. Ja. Vi har, Italia, vi har Portugal, Tyskland. Vi har Italien må jeg ta vekk litt. Det var så bombastisk. Ikke Belgia, ikke England. Bernts fasit. Ja, ja. Tyskland. Ja, jo, det kan de fremdeles. Tyskland, Portugal, Frankrike. Og Italia. Italia var det siste landet. Ja. Men så er jo tre av disse her i samme gruppe. Mm. Ok, men likevel, da eliminerer du kanskje en. Ja. Men like fullt så er det tre igjen. Og de, det værer seg kanskje Portugal. Hvem er liksom den største favoritten din? For meg er det faktisk titelholderen. Jeg tror at det er de som... Av verdensmesterskapet. Og de som Frankrike. Skal... Og så, på andre plass, ja, jeg måtte tenke litt der, og nummer to, Portugal. Du er en profeten. Ja. Det kommer, det skal vi sette oss ned med etter This Very Sunday. Det skal vi også gjøre. Ja. Og så skal vi skal få fasiten. Takk for, takk for tipset. Dette var veldig lærende. Morten, husker du, før du begynte, la du ut et bilde på Instagram. Da jeg signerte for VGTV, så var det på en betingelse at aldri skal ha trynet mitt for en bil. Ja. Det sa du, Morten. Det sa jeg, for jeg synes det så veldig... Jeg var flaut da. Ja, det var flaut. Sportsklubben og Mats Hansen har da gått anskaffelse av en fotballbil ja. Med... Trynene våre på, ja. For å prank deg. Og de overrasket meg med den bilen, eller Mats da, og viste meg den bilen, og jeg synes det var litt sånn, hvorfor skal vi ha sånn bil? Jeg sa at jeg ikke var interessert i sånn bil. Jeg hadde ikke det kontraktet min, men det var noe jeg bare sa for å være mot ham. Men jeg ville jo ikke ha det, for jeg synes det, jeg vil ikke at folk skal se meg i en sånn bil, eller at jeg skal stå ved siden av en sånn bil, så har huet mitt på den. Jeg synes det blir for stormannsgærent da. Ja. Og i sportsklubben, der har vi jo sett, det er et populært program. Veldig populært. Og de har bygget seg opp på pranks, kødd, skoj, det er et godt program. Syrlige ting, men de har tatt hverandre hardt da. Mens vi
har bygd oss opp på samhold. Og det tenkte jeg at den bilen her også symboliserer. Mm. Det er på en måte at vi er en enhet, en unit. En det var en prank. Ja. Vi gjør det til en samboerskap. Og da tenkte vi at vi kan gå ut og gjøre, og en ting kan vi gå ut og kjøre rundt og lage kødd og fanteri og spektakel i gaten akkurat som sportsklubben. Men så, vi er ikke sånn. Så vi tok fotballbilen ut på en rulletur for å gjøre ting sportsklubben gjør, men bare på en hyggelig måte. Heng med etter reklamen, så får du se hvordan det gikk.